Ok, nå skal en på gruppa lese opp alle forslagsarkene dere har. Hvis du er på utdanningsgruppa, les opp alle de lappene her. Og så blir dere enige om de tre beste forslagene. Og dem skal dere skrive på stemmearket. Dette kan dere få bruke 5 eller 10 minutter på. Elevrådsrepresentanten og varen samler inn alle forslagslappene og stemmearkene fra alle gruppene. Og så skal alle forslagslappene legges i den konvolutten der det står forslagslapper. Da skriver dere klasse og skole. Alle stemmearkene skal legges i konvolutten der det står stemmeark. Det skriver dere også klasse og skole på. Fordi de her skal dere jobbe videre med neste del av klassedebatten. Det var egentlig det vi hadde den timen her. Tusen takk for oppmerksomheten og lykke til med del 2.